Hallo, Anders. Hei, hei. Vi trenger den tassen der, da. Nei, der tror du det er noen her inne, ja. Vi ser nå. Hallo? Ja. Nei. Er du satt deg her, da? Jeg skal være med på tur. Er du en glad mann? Ja, jeg er sulten. Du er sulten? Har du ikke fått noe frokost da? Nei, jeg mangler selv. Du har kommet til fra Sverige, du? Jeg er med. Ja, fra hvor da? Fra Göteborg. Fra Göteborg.
Bra. Supert. Takk så mye. Takk så mye. Hvilken hull er vi på nå, Anders? På hull 3. Ja, på hull 3. Er det favorithullet ditt, eller? Ja. Det var langt, Ole. Dere er tre jenter på lag, med en mann. Han er jævlig heldig. Ja? Hvordan klarer han seg egentlig sånn? Han er veldig snill. Ja. Og dere? Vi gir en klem hver gang vi har stått på hans lag. Ja, det er viktig. Jeg kjenner det, synes jeg. Ikke sånn en puppeklem. Ja, det er det. Hva sier du hva Tesla gjør? Hvor da kommer frem? Det er energibil. Er det mange som har med seg caddy på denne turneringen her, eller? Jeg vet du hva? Jeg vet ikke, men jeg tror jeg er ganske hjemme alene. Det er en utlånspremie? Det er det. En hel uke. Verdi 12.500 pluss. Ser du her med våt opptekning? Ja, jeg ser du er litt våt i panna også. Det er tap. Uten meg går det. Ja.